Isaksen, kjeft! Hva det var du skulle vise meg? Se her, Tor Olsen. Skal du få se denne forbanna mannskiten som kommunen har investert rundt millioner for å få restaurert? Rolig nå, Isaksen. Tenk på hjertet. Å, hold kjeften på den forbanna sullen. Rolig nå, Isaksen. Husk på, vi er ikke ungdommer lenger. Nei, det skal faen vette at vi ikke er. Rolig nå, Isaksen. Rolig nå. Ja, her ser dere altså mannskiten som gjør sånn at vi faen ikke får mat på gamle hjem lenger. Og bare en halv konjakk i kvelds i stedet for en heim. Ja, her har du altså resultatet når du lar en gjeng med potetsekker sitte i kommunestyret. Kom igjen, Tor Modsen. Så skal du få se noe. Jeg tror jeg begynner å bli blind. Kom igjen, Tor Modsen, så skal du få se noe på enda større jævelskap enn det du allerede har sett. Å, Gud av meg. Ja, tilbake i mine dager, da lå hurtigruta på havet og faen ikke på land. Rolig nå, Isaksen. Rolig nå. Og ta nå holdt kjeften på deg, din forbanna. Hver gang jeg ser deg slår mitt hjerte dubbla slår.